Moen han sliter. Varme, høyde og hvit mann. Kraftig baneøkt på gang her nå. 16:30 er klokka. 28 grader. Skal gjennomføres 5x400, 5x500, 5x600 og kanskje 5x500 og 5x400 en gang til. Kvemoy, jeg tror ikke det bare er folk fra Sandnes som blir å være klar i år. Men vi får se. Maklott, han i kvitt der har, tror jeg også har 3.31 på 1500. Han ytterste høyre her har 1.47 på 800. Skal nå jo. Her har du gutta. Run Forest. Han er godeste karen her fra Burundi. Jeg tror han har 15 løp på 1.44 på 800. Det går bare hele fin noen løp. Den veien på en måte kan ta neste steg. Det høres ut som du har lært av gammel skadehistorikk. Du har lært av hans Akshaug. Når ting stemmer, da melder vi oss på konkurranse og smelt her. De andre guttene har noe piggsko og noe stryk, vanlige stryksko. Ingen Alpha Fly forløpig. Put the marathon man in front. Go, go, go! Hvor mange er det? Så det er guttene her, de kjører 5-400 meter med 1 minutt pause, og så gjør de det 3 ganger, så 5 ganger 400, 3 ganger, så 15-400 meter, 5 minutt seriepause og 1 minutt mellom hver. Skal det altså da gå på 62 sekunder. Kvemoy han ligger bakerst, men det er fin trøkk på. Men her er tredje runden da. Første to har gått fint på 60, lave 62. Så kommer den andre gruppa her. Der går det på 68, men de skal som sagt ha en der flere runder og litt mer volum. Sondre ser overraskende bra ut. Renato, han kjører to klokker da, så han har full kontroll på begge gruppen. Noterer fint ned i boka. Han bryr seg jo fint lite om hva guttene selv har på klokka. Det er jo hans klokka som gjør. Sondre, fortsatt bra. 66-6, ja. Det er jo ikke sånn fart som... Det var jo 203 på 800, så kunne jo hengt en par runder, kanskje. Det går billig på 62. Ronald tar drajobben her. Du merker fort hvem som springer 1500 og hvem som springer 800. Nå er den på 8. 400 meter nær, og du ser at par av de 800 meter guttene sliter litt. Moen sitt tog, det kommer her. Sondre startet litt bak dem på denne reppen. Den er på 500 meter. De første guttene springer stort sett litt for fort. Sondre har hatt 1.23 på de tre første, så helt jevn fart til 2.50. Springes bra her. Det er relaxed! Boom! Go! Bra, Sondre! Fjerde er 500 meter. Det skjer jo at det pumpes opp litt støv, men det er greit. Så springer vi de der første utgavene av Vaporfly. Han hadde et par som vi tror det nok ikke var brukt før vi kom hit til Kenya. Og de skoene går fortsatt bra. Det kan jeg si med en gang, at hvis det er noe kenianere han har å lære av europæere, så er det vi vært. Så Ronald, you have anything to say to Philip and Jacob? Oh, this year gonna be dangerous. Det går an å slå sånn der. Her er guttene i gang. Go, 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 go. Sondre han blir bedre og bedre utover. Vi er inne fra boka på Renato. I morges så var det jo en fartsløk. En time. Erik, det er altså godeste Kiptanui. Tilbake i trening. Kipchoge har satt verdensrekorden i Berlin. Tror han varte 25 kilometer. For å si det sånn, pen og papir, det funker den dag i dag.
brukbart. 34 for 200, så er jo bra fart. Jemt den her. Boys, nå er vi spent på om vi kommer på 58, eller om det skal gå enda fortere. Men jeg må virke sugen på litt trøkk. Få litt særne siste runden. Boom. 3 igjen. Så. Her er nummer 3. De tre første hadde fått litt kjeft i starten. Det hadde gått litt for fort, men det går bedre. Italienerne slegger seg litt på over.